Alexander Dario Nilsen, velkommen til oss. Takk. Du, i kveld viser TV 2 tilbake til begynnelsen, hvor du drar tilbake til Colombia, hvor du ble adoptert fra for veldig mange år siden. Du er 21 i dag. I dag er jeg 24. I dag er du 24, ja. Men du var 21 da du dro første gang tilbake. Det stemmer. Ja. Og da du kom til Norge aller første gang, hvor gammel var du da? Da var jeg 10 måneder gammel. Det var ikke store krabaten. Nei. Og det har blitt et rørende og også dramatisk og veldig menneskelig program. Jeg har fått gleden av å se det litt i forkant. Vi skal se et lite klipp her hvor du forklarer litt om ideen bak. Ja. Selv om jeg er norsk og har vanlige interesser, skjønte jeg tidlig at jeg skilte meg ut. Så hvis jeg først skal gjøre noe, så går jeg alltid 100% inn for det. Kanskje har jeg et ekstra behov for å vise at jeg duger. Nå har jeg bestemt meg for å reise til Colombia. Det er en utfordring som blir mye vanskeligere enn noe jeg har utsatt meg for tidligere. Ja, Alexander, hvordan foregikk denne jakten på din biologiske mor? Det var en lang prosess. Det var da å begynne å lete fra ikke ha noen informasjon i hele tatt nesten. Det eneste jeg visste var at jeg var da adoptert fra en mulig by som heter Armenia med 500 000 innbyggere. Og ja, det gjorde jeg. Da dro jeg tilbake en dag og begynte å lete gjennom hele byråkratiet. Gå tilbake til barnevernet, folkeregistret. Det var en lang prosess. Så fikk jeg da hjelp av en dame som heter Isabel Kristina, og da løsnet ting seg litt bedre. Det var fortsatt en lang vei fram til møte til min mor. Og alt filmet du og du hadde med deg en kompis, ja, forsto jeg på hvert fall første tur? Stemmer, det var kun jeg og kameraten min Håkon som da dro nedover. Det var bare vi to og et kamera, og sekken våres, det var alt. Men fikk ikke dere beskjed, hvis jeg ikke tar helt feil, om at dette var et område hvor det kunne være forbundet med fare å reise inn? Altså det foregikk trefninger mellom regjeringsstyrker, grillja, soldater og så videre? Ja, vi fikk jo advarsler fra alle, både hjemmefra og overalt vi leste, og andre turister, at vi ikke skulle dra inn til Colombia. Og vi prøvde jo å dra inn på nordsiden, grensen var stengt, grillja hadde tatt over. På sørsiden gikk det heller ikke, da myndighetene stengte grensene. Så fløy vi inn til Bogotá, og det som har drevet meg er egentlig nysgjerrigheten. Og det var utrolig stort for meg å komme tilbake til Colombia. Det var veldig viktig for meg. Og det har vært veldig bra at jeg dro, og veldig bra for meg. Du dro altså fra en, får vi si, trygg, tradisjonell, borgerlig tilværelse på Hamar. Ja. Og så kommer du ned der, og så starter du en lengre jakt, og så til slutt finner du din mor. Vi har et klipp her også som jeg tror viser noe av det første møtet. Ja, det var en sterk scene, Alex. Mm. Du traff henne. Det er mange, og vi har jo også hatt dokumentarer på TV 2 om for så vidt samme problematikk, men veldig mange blir veldig skuffet. Ja. Du er ikke blitt det? Nei, vi føler vi går mye lenger i dokumentaren her, fordi vi møter min biologiske mor, som er en utrolig sterk kvinne. Og jeg er ikke skuffet i det hele tatt. Jeg er utrolig fornøyd. Jeg føler meg mye mer hel da, etter jeg kom hjem fra turen her og blitt kjent med henne. Det var en del av meg som jeg manglet, som jeg ikke visste jeg manglet, som jeg har fått tilbake. Mm. Ja, det er bare utrolig bra, og ikke skuffet det helt at jeg bare er fornøyd med alt som har skjedd. Mm. Du etablerte jo dere to etablerte et slags nytt forhold, får vi inntrykk av gjennom programmet. Har du liksom lært å bli glad i henne? Hun er min biologiske mor, og det merker jeg. Vi har jo likheter, vi ligner på hverandre, og vi har en kontakt som er mer enn bare gode venner. Selv om min mamma og pappa er jo på Hamar, de som oppdratt meg, men likevel så har jeg en veldig tett forhold til henne. Så klart jeg har blitt veldig, veldig glad i henne, og ikke minst all den respekten jeg har for henne, på grunn av alt hun har gjennomgått, det vonde og det tragiske som har skjedd.
Ja, altså hun hadde et dårlig utgangspunkt, en fattig kvinne i et fattig land, og i en fattig del av et fattig land. Og du snakker jo nokså åpent, dere snakker nokså åpent i dokumentaren som går i kveld om blant annet at hun har vært tvunget til å prostituere seg for å overleve. Hva er hennes status i dag? Etter møtet, så du ser allerede på filmen, selv om det her er 3 år siden da, så ser du hvordan hun forandrer seg som person. Hun begynner å blomstre, altså det å være trist og ikke ha noen ting, til å bli mer full, altså hun blir mer full av glede, og du ser at hun blomstrer. Det er utrolig bra. Mm. Og i dag så har hun kommet seg mye bedre. Hun jobber litt nå, vekk fra prostitusjonen. Blir mer blid, og vi har kontakt en gang i måneden og snakker med henne. I filmen din så går det også fram at hun ble nokså syk på et tidspunkt og lagt inn på sykehus. Mm. Helsetilstanden hennes i dag? Den er bra. Mm. Så nå, alt er på bedringens vei. Hadde. Kan du hjelpe henne på noe vis? Konkret, kan du hjelpe henne økonomisk? Jeg har hjulpet henne økonomisk. Mm. Det har jeg absolutt gjort. Men det viktigste for henne og for meg tror jeg egentlig at jeg bare er der og kommer tilbake. Det er det hun sier, at så lenge jeg har det tilbake, så trenger jeg ikke noe mer fra deg. Og det vennskapet vi har, det betyr mer enn alt. Mm. Og til slutt, Alexander, dine adoptivforeldre på Amager, som vi også møter i filmen, hvordan har de tatt dette? Ja. Som jeg sier i filmen, de er verdens beste foreldre, det mener jeg. De virker veldig bra, da. De er så åpne, vært åpne hele veien. De har støttet meg på alt sammen, og hadde ikke de støttet meg på det jeg har gjort her, så hadde jeg aldri dratt på en sånn tur. Og det er viktig å gjøre en sånn tur som jeg har gjort, at man har støtte fra de hjemmefra. Mm. Takk for at du kom til oss. Det har blitt et flott program som stjerne kan glede seg til i kveld. Tilbake til begynnelsen, altså, med Alexander Dario Nilsen. Takk for det.